Ja, det godt å vite at jeg glad I meg selv. Ja. Det fint. Det var kanskje det beste. I dag skal vi gjøre et eksperiment der vi skal sette elektroder på hodet til tre artister som skal måle hjerneaktiviteten for å se hva slags musikk de egentlig liker. Jeg håper virkelig på at jeg min egen favorittartist. Hjernen din ja. Har avslørt I dag at du liker ballader bedre enn hiphop. Ja! Oi! Jeg har ikke noen egentlig favorittsjanger, skjønner du, det det. Jeg klarer jeg mye mer opptatt av hva som skjedde før meg enn det som skjer I samtiden, for eksempel. Du liker country best. Ja. Men hvilken musikk tror du kom på andre plass? Da jeg åpen for hva som helst. Hiphop det du liker nest best. Wow. Ja, du skal ikke forunne, det sant. Margaret, du spent? Jeg trolig spent. Det var én ting som sprengte skalaen totalt. Ingen andre resultater var I nærheten. Det var når du hørte på din egen musikk. Nei. Nå kan du streame musikk uten å bruke data. Uansett hva du liker. Se mer og bli kunde på TELIA.no.